Sier meg, hva skal du spille? Vi spiller. Det poker eller det gamle jomfru? Det Olsen uten åttera i stokken? Stakk du eller kom du? Med pokerfjeset deg og spille konge. Jeg prøver på å bløff, men får en smekk. Jeg satser, men som oftast det knekt. Hver gang dama stekk. Konge eller knekt, var det utspillet korrekt? Var det joker det du trekk? Kanskje trompen sett perfekt? Konge eller knekt? Si meg hvem det som stokker kortene. Tar jeg sjansen på en omgang til med deg? Skal jeg satse de siste slantene min på dama? Eller skal jeg kaste meg? Konge eller knekk? Var det utspillet korrekt? Var det joker det? Eller knekk? Konge eller knekk? Vil du kysse meg eller knekk? Var det utspillet korrekt? Var det høflig eller frekk? Var det joker det du trekk? Kanskje trumpen sett perfekt? Vil du vise meg litt respekt? Konge eller knekk? Konge eller knekk? Var det utspillet?